og forhåpentligvis prøve å få vist litt hva gaupa er da. Du, når jeg går inn her, så er det kanskje mange som tenker at oi, er ikke det farlig å gå inn her til disse store dyrene? Men vet du hva? Når jeg går inn her, så føler jeg meg veldig trygg. Fordi at jeg evner å lese og forstå deres språk. Og da er det ingen dyr som har lyst til å kaste bort energien sin på å gjøre oss mennesker noe vondt. Og hvis de syns at vi gjør et eller annet for brått eller for raskt, eller hva det skal være, så vil de alltid gi oss et forvarsel. Så når jeg går inn her, så føler jeg seg veldig trygg. Men jeg har med en stav. Og det er fordi at noen av disse gaupene her, de tror nesten jeg har blitt en huskatt. Og så Miran her nå, hun er sånn som kan finne på å sette seg liksom ned oppå beina mine. Er det noen som har katt hjemme, eller? Ja, da vet dere at hvis dere klør katta på feil plass, ikke sant? Fordi hun har lange klør hun kan ta inn og ut, altså. Men dere, jeg er her inne nå, så tenkte jeg skulle prøve å se om jeg klarte å vise dere hvor sprettende og atletiske disse dyrene her er. Og da er det sånn om sommeren er det veldig mye vanskeligere om vinteren. Om vinteren så er det kjempelett å få dem til å hoppe høyt og ha skikkelig show her inne. Nå om sommeren så er det egentlig skikkelig vanskelig. For gaupa er et nattaktivt dyr og har egentlig ikke noe behov for å drive og vandre rundt sånn på dagen. Nå skal vi se, der kommer Leif, han vet du. Du Leif, han er en kastrert gammel hanngaupe, han hopper ikke veldig høyt om dagen. Se på han, han er alt for tjukk. Sånn er det når man er kastrert, så blir man fort litt for tjukk. Se, vil helst ikke leke med deg, Leif. Så vil du hoppe litt da. Hei du, nå kommer jeg. Nei, men Mirak, du vet det. Du pleier å ville hoppe. Og der sa Idun ifra. Skal vi se Idun? Skal du hoppe? Ja, se der! Å, ser du hun er rask? Ja, skal du ha den? Skal vi se? Å! Hun fortjener jo egentlig å! Nå går jeg på. Det er der du! Du fortjener ikke det! Du, din lille tjukkas! Men i dag så har jeg vært lur. Jeg har gjort klart en bit. Få høre, hvorfor er de så sprettene? De har lange bein, men hvorfor skal de være så sprettene? De skal jakte! På skjermene rundt om i her, og så etter hvert nå, om noen uker så tipper jeg de begynner å komme frem på guiding også. Og det er jo sånn avlsprosjekt innad i dyreparker for å sørge for å ikke få innavl, ikke sant? Så da har vi fått unger i år, altså det. Så det var altså Idun, hun var den jeg leket med. Og så var det Irma, som jeg sa, den som sitter her. Og så her sånn har vi han Mirak. Og så er det Irma som sitter her sånn. Skal vi se. Og der var du, vet du, frøke. Skal dere opp, Irma? Skal du opp? Og der kom hun! I full fart, det var Idun dette som jeg leket med i sted. Hun var tydeligvis sulten i dag, altså. Åh, hun så sitt snitt til å være først. Dere ser, de er gode til å klatre, men som sagt, de jakter på bakken, altså. Det gjør de. Ser du den svarte haletippen? Duskene på ørene? Det er typiske kjennetegn for gaupa. Så her skal du ha en, Irma. Og så ser dere det er litt fargeforskjeller. Det er Frey her, han er mer rødlig, mens Idun som hoppet opp først, hun så dere er litt flekkete. Den rødlige kalles revegaupe, og den flekkete kalles kattegaupe, og så finnes det en grålig som kalles ulvegaupe. Hei Frey, vær så god. Du, har dere noen spørsmål? Ja, blitt sånn. Der i Norge i dag så har vi rundt 350 gauper som lever vilt rundt om i landet vårt. Så jakter man på dem, og når det er paringstid, for da er det lett å se hvor de går og sånn, og det er sånn i slutten av februar-mars-tider, da er det gaupejakt. For å holde liksom bestanden på det nivået da. Vi tar med folk inn her på det som kalles gaupegårdsbesøk, akkurat som vi tar med folk inn til ulvene våre. Det gjør vi fordi at vi synes det er så viktig at folk kan få lov til å lære mer om hvordan vi kan lese signalene til dyr og kunne fjerne det å være redd for dyr. For når vi er redd for ting, så er det også vanskelig å diskutere om dette er et dyr man bør ha i naturen eller ikke. Du, nå skal dere få en viktig beskjed. Nå er det Markus som står her ute sammen med dyrepasserne. Han skal nå få gleden av å ta med alle dere inn til revene.
Og da må dere høre nøye etter. For når dere kommer opp nå, så slipper Markus da å snakke så mye til dere hvis dere hører nøye etter da. Da skal dere altså gå inn på en linje. På veien så får dere en liten kule med godteri. Det er kun barna i dag som får sånn godteri til revene. Dere skal følge Markus.